Nå det slutt på fjas og tull. Nå det vold som har kontroll. Som den observante ser kanskje legger merke til, så det ikke Trym som har dagens sending, men I Sergeant Vold. Trym jo fremdeles utestengt fra NVFs studioer, et resultat av avsløringene som I kom med på Kong på Haugen, hvor I beviste utover enhver tvil at det Trym som står bak Incognito, og som har stått bak Incognito fra dag 1. Og akkurat denne uenigheten mellom meg og Trym, mellom meg og Incognito, bakgrunnen for det som for meg den viktigste kampen på PowerSlam 11, 23. november I Kanonhallen. For mens de seks andre kampene handler om titler og personlig ære og berømmelse, så handler denne kampen om NVFs framtid. For hvem vil dere egentlig ha som forbundskansler? Vil dere ha Trym, eller vil dere ha Sergeant Vold? Jeg vet at det blir Sergeant Vold. For mitt lag, som jeg nå skal presentere, så godt at uansett hva Trym stiller opp med, så har han ikke sjans. I tillegg til meg selv, så har vi tofaldig Norgesmester og min tidligere tagteampartner, Grom Gravali. Nummer tre på laget den mest spennende og høytsvevende nykommeren I NVF på lang tid, Ruslan. Og uansett hvilke tre maskefjotta Trym kommer ut med på PowerSlam, så vet de at når dommeren teller 1, 2, 3, så vil han utrope med som forbundskansler. Når vi snakker om ufyselige maskerte folk, så kan vi ikke komme unna det nyeste medlemmet til Incognito, den maskerte bergenser. Det har jo versert flere rykter om hvem han her men Wrestling.no har sendt sin reporter ut for å komme til bunns I saken. Wrestling.no har også I dag et intervju med det nyeste medlemmet til NVF. En kar som gjorde sin debut på Kong på Haugen, og som litt mer usikker på hvor står han I forhold til Incognito. Og vi har faktisk fått den hit til studio I kveld for å spørre den direkte. Sergeant Vold, velkommen. Navn og nummer? Tommy P, nummer 1. La meg stille et spørsmål, Tommy. Har du også blitt sneket inn bakveien til Trym? Sneket inn bakveien til Trym? Nei, nei. Tommy P går litt han selv vil. Men hvis du som du selv fremstiller å være nattens konge som festet til sola står opp og reveljen går klokka 6, hvordan kunne du da kommet gjennom NVFs beinharde sesjon? Helt om natta, helt om dagen. Det ikke så vanskelig å stikke fra det narspillet. La meg spørre deg et enda mer direkte spørsmål. Du egentlig et medlem av Incognito, og på PowerSlam 11 den 23. november på Kanonhallen, kommer du til å iføre deg en maske og angripe meg og mitt lag? Ingen maske for dette ansiktet. Dessuten så henger jeg ikke med sånne folk. Ok, så da kommer du ikke på PowerSlam 11. Det har jeg ikke sagt. PowerSlam 11 kommer de til å ha øl, damer, deng, og da kommer selvfølgelig også Tommy P. Jeg hører hva du sier, og da kan du tre av. Tre av? Ja, det betyr at du kan gå. Narspill! Ok, Pegas. Da det på tide å avslutte med kveldens kamp som står mellom Knoke og Geist. Og det her en kamp som nok et bevis på Trym og Incognitos korrupte veier. Følg nemlig nøye med på hva Trym gjør med dommer Jonas. Følg også med neste uke på wrestling.no, hvor hver torsdag tid for deng. Takk for meg. Ja, det viser seg at vi har ikke noen dommer I denne kampen.
Du må ha dobbel. Ja, jeg klar over at du har en dobbel, men sånn han forrige gang, han ble båret horisontalt ut. Nå har vi... Jeg har konfirmert at jeg fanget en geist. Du må ha en dobbel. Ja, jeg skal ha en dobbel. Har vi en dommer i huset? Nei. Ja, Kjokke, vi har en dommer. Ta imot Marius Vex fra Incognito. Hva det for noe dommerført? Jeg hører ikke hva du sier. Jeg vil ha en ordentlig dommer. Ja, men han har jo striper på den horisontalt, det har vært i galt, og det jo perfekt, det. Jeg spiller E. Hei, Markus, det er meg. 1, 2, 3! Perfekt. Bare ta den opp igjen. Perfekt. Selvfølgelig. Kjør så. Skal vi gjøre det der? Ja! Kjør så. Så har vi en tip til oss for at det var kompiser, skal vi banke geist? Ja, sånn er det. Det vi kampen er restartet etter 15 sekunder. Å, helt bra. Yeah!
Hunden min, den var aldri påkjørt. Jeg blir lurt. Hunden min, du. Du, jeg kjenner deg, du. Få inn og maler, da. Ja, men, jeg har jo mange her. Skal vi tenke på? Come on, Jimmy!